Vær så god. Tusen takk. Hyggelig. I dag så sitter jeg her med Tor Ole. Vi har jo laget video på denne kanalen her før. For de som ikke visste det, så kan jeg legge den i infoboksen, så kan dere sjekke det ut. Det handler mest om hvordan jeg var da jeg flyttet inn hos han og Ingunn. Men nå så skal det handle litt mer om min karrierevei. Du har jo masse jobber, men du jobber jo også med karriereveiledning på videregående. Det å være influencer og YouTuber og blogger, det blir jo bare mer og mer populært egentlig. Og du får jo sikkert henvendelser. Jeg vil bli YouTuber! Hva skal jeg gjøre? Ja, og så har du noen som går på litt ulike utdanningsprogram, som kanskje sier at det jeg driver med mest på fritida er blogging eller YouTube. Eller ser masse på YouTube og tenker at det ser spennende ut. Det er jo ikke en, det er jo ikke direkte en utdanning for å bli det. Nei. Ikke enda. Men uansett da, for det aller aller fleste så begynner blogging og YouTubing som en hobby. Ja. Og sånn var det jo for deg også. Ja. Du hadde din vei gjennom videregående, og så kom YouTube-interessa, og den hobbyen ble på en måte større og større. Og så til slutt så tok du et valg og gikk fullt ut for YouTube. Ja. Jeg begynte i 2009 med å bli opptatt av blogg, egentlig fordi jeg alltid hadde lyst til å, eller jeg alltid likte å skrive. Jeg var alltid flink til å skrive noveller, og det var det jeg startet med. Og egentlig hele veien frem til 2015 da. Grunnen til at jeg gikk fra blogg til YouTube så sent var jo fordi at YouTube ble jo ganske stort i 2014-2015. Eller ikke stort, men da ble det en greie i Norge da. Og jeg fikk øynene opp for at, oi shit, videogreier er mye kulere. Jeg hadde jo ekstremt mye fritid, for det var vel rundt da jeg begynte med blogg at jeg hadde sluttet med all fridrett, fritidsaktiviteter heter det. Så jeg hadde masse fritid, så det var jo sånn med en gang jeg kom hjem fra skolen, så var det rett på PC-en, og så var det blogging liksom. Men det som vekket mye interesse for meg og for de som begynte å følge meg var at jeg alltid har vært så åpen om meg og hvor jeg kommer fra. Så det var egentlig sånn hele greia startet, og så synes jo at jeg synes det var litt flaut, fordi at da ting begynte å gå bra på den bloggen, ja. Så jobbet jeg i barnehage, og så fikk mine kollegaer vite om det, og satt og så på de videoene her, og det synes jeg var ultra pinlig. Jeg begynte jo med da YouTube i 2015, og et år senere så begynte jeg jo på Danvik Folkehøyskole. Da hadde jeg sånn 3000 abonnenter, tror jeg. Og da var det jo i hvert fall kjempegøy å lage YouTube-videoer, for da hadde jeg masse venner rundt meg hele tiden som kunne være med å lage videoer med meg og sånn. Jeg la ikke ut så veldig mye videoer, fordi jeg hadde jo mye skole som jeg måtte gjøre. Det eksploderte jo når jeg flyttet til Oslo, for da var det, jobbet jeg i vikariat rundt omkring i barnehager, så det var ikke alltid jeg fikk telefoner, så på de dagene jeg hadde fri, så var det jo å lage YouTube hele tiden. Og etter hvert så gikk det så bra at jeg sluttet å takke ja til barnehagejobber, og bare satset på YouTube, og skikkelig tøft i starten. Da hadde jeg, tror jeg, 500 kroner å leve for etter regninger var betalt. Men det var drømmen min, det var lidenskapen min, så det var totalt verdt det da. For da hadde du jobbet som lærling i 2 år først. Ja. Og så ble det parallelløpet helt til du så at dette kan jeg faktisk klare å leve av. I mine øyne så er jo det på en måte en sunn utvikling av en hobby som til slutt blir stor nok til å leve av. Og det gikk jo litt på den veiledningen jeg gjorde underveis, og at det utnytte den sjansen du har med en ungdomsrett og rette å ta videregående og ta en fagutdanning og sånn, men ikke slutt med YouTube. Det er jeg veldig bestemt på at det er YouTube det vil, men samtidig så må jeg jo leve av noe. Og samtidig så må du jo ha en eller annen historie å fortelle, ja. Det kan virke veldig spennende å leve av YouTube. Du må jo ha en rolle og en historie å fortelle, ja. Du må være en ganske merkelig skrue, egentlig, for å komme igjennom som YouTuber, i hvert fall i Norge, fordi at miljøet her er ikke så veldig stort, og du må finne din nisje, da. Det gikk sånn relativt greit for min del de første årene, fordi at, i hvert fall da jeg startet med YouTube, så drev alle jente-youtuberene med sminke. Mens jeg begynte rett på sketsjer og prøvde på humor. Altid vært en åpent språklig. Banne mye, og jeg har hatt en spesiell look, og jeg har aldri brydd meg om bakgrunnen. Jeg har på en måte vært veldig down to earth, da. Liksom vist på kamera hvordan det er faktisk leve et vanlig liv. Og så begynte jeg med den serien min hvor jeg leker helsesøster, og det var da det blåste opp. For da var det ingen på norsk YouTube, så å si, som snakket åpent om pubertet og sex og gutter og jenter og på den måten der. Hvor slags rolle spiller du i din YouTube-kanal? Altså, hvem er du? Jeg føler meg egentlig ganske bipolar på YouTube, fordi jeg har 2 sider. Jeg har den siden hvor jeg er
snill og er en storesøster-rolle. Og så har jeg den andre siden, hvor jeg er litt mer sånn, viser litt fingeren, viser at slutt å ta livet så jævla seriøst hele tiden. Så jeg har litt to sider, men jeg tror at i grunnmuren så vil jeg være, så er jeg en trygghet. Det er jo den rollen jeg ser på kanalen din nå. Med så mange følgere som du etter hvert har da, føler du på ansvaret på en måte? I ganske lang tid så har jeg ikke gjort det. Nei. Fordi at når du står og ser på kanalen din, så ser du et tall. Men det går jo mer og mer opp for en. Jo oftere du møter på folk på gata eller på meetups, så ser jeg hvor unge disse menneskene er. Men jeg har den der pondusen om at i bunn og grunn så er det foreldre som skal passe på hva ungene deres ser på nettet. Jeg er ikke egentlig regnet for unger i det hele tatt, på grunn av den jeg er da. Jeg har jo blitt mer målbevist etter hvert. I tillegg så har jeg jo skjønt at det å være YouTuber handler om at du skal jo tjene penger på det her. Altså, du ja. Må kunne leve av det, og det går på å lage videoer som folk vil se. Men samtidig så handler det om å si ja eller nei til sponsorer, for eksempel. Tenker du at du liksom lever i noen etiske valg i hvem du takker ja til og ikke? Absolutt. For eksempel Bruno Bli. Hei, du kan få et solariumskort hvis du legger ut to ganger i måneden at du er ute av sol. Er du klar hvor dyrt det er? Men så tenker jeg sånn, og det å drive og gi ut gratis hudkreft på en måte, ikke sant? Så for min del, så kunne jeg ha gjort det, men jeg vil ikke gjøre det, fordi at jeg vil ikke være hun. Jeg er ikke den personen som et varemerke. Men du tenker gjennom valgene dine. Jeg tenker veldig nøye. Utifra hvem du skal være. Det gjør jeg. Ja. Kan YouTube være jobben din resten av livet? Jeg tror egentlig YouTube er som de fleste jobber. Man går litt lei og har lyst til å prøve litt nye ting. At jeg har lyst til å gjøre noe annet, og jeg har masse erfaring etter YouTube med film og klipp og lyd og lys og alt sånt der. Hvor mye jobber du i uka? Det som er så fint med YouTube er jo at man kan jobbe når man vil og hvor mye man vil. Så hvis du jobber mye oftere og mye mer og produserer mye mer, så får du mer penger. Etter innsats? Jeg får etter innsats. Jeg kan jobbe egentlig hver dag, fra hver dag til en gang i uka på en måte. Det kommer litt an på om jeg har forhåndsinnspilt videoer og så videre da. Men så er det jo ikke bare YouTube man jobber med heller, fordi at når man har en YouTube er på en måte bare plattformen min, hvor jeg er og er personlig, men så får man jo andre gigs da. Hvilke andre oppdrag har du hatt? Nei, så nå da, så driver jeg jo med en julekalender. I fjor så var jeg jo på et liveshow, drev av host på et liveshow på Dplay. Gir meg jo mange muligheter da. Men jeg husker du også laget noen videoer for Universitetet i Sørøst-Norge? Ja, det gjorde jeg også, hvor jeg besøkte høyskoler og prøvde ut forskjellige yrker og sånn. Men du har en fagutdanning? Jeg har jo tatt en fagutdanning, sånn at jeg har jo en ordentlig jobb. Men hva er en jobb da? Er det at du må dra et sted og komme hjem? Eller er det at du gjør noe, og så får du igjen penger for det? Det vil sikkert være mange som tenker at det er unødvendig. Det er mange jobber som er unødvendig i dagens samfunn, men vi har det likevel da. Ja. Det at mange vil se på videoene dine viser at det er et marked, og da er det et inntektsgrunnlag der. Det å ha en fast inntekt er kjempeviktig, fordi at YouTube, å tjene penger på YouTube, det tar lang tid. Det tar flere år gjerne før du kan begynne å tjene så mye på YouTube at du kan ha det som en jobb. For meg så tok det 3,5 år, nesten 4 år, før jeg kunne begynne å leve av YouTube da. Yrkesvalg vil, det vil en ofte bytte gjennom livet. Ja. Og nå står du her og er YouTuber, du vet ikke hvor lenge du skal være der, du vet ikke om du skal tilbake i barnehage, du skaffer deg masse erfaringer i den jobben her også, du er selvstendig næringsdrivende, du organiserer din egen tid og din egen bedrift, og du lærer masse gjennom jobben. Ja. Så plutselig står du med en erfaring som kan åpne nye dører, og sånn er det for veldig mange, i veldig mange ulike yrker. Det finnes en del utradisjonelle yrker. Ditt yrke, eller mer kunstneriske, kreative yrker. Hvis du skal gi et råd da, til rådgivere og karriereveiledere om hvordan ønsker du å bli møtt hvis du skulle komme inn til en veiledningssamtale og si at det her er interessert i? Jeg tror jeg ville blitt møtt med en respekt og en viss forståelse og egentlig en oppmuntring, men da ha på det fine at
ha det som en hobby, fordi at det er veldig vanskelig å leve av ting som det her. Du må hele tiden være veldig på. Jeg synes det var så fint det du gjorde da jeg kom og sa at, eller begynte å vise interesse for YouTube, at du smilte med meg, og du var stolt, og du syntes det var kult, og klappa litt med meg når jeg fikk min første lønn. Du oppmuntret meg veldig til det, men var også veldig på at, men ha en jobb ved siden av. Men oppmuntret til at, ja, men det er kult. Men at det er viktig å på en måte fastslå at det er ikke sikkert at det kommer til å gå igjennom, men at det fint går an å gjøre det fordi at du synes det er gøy, da. Så fint å synes det er morsomt, men du kan ikke leve til det. Nei. I hvert fall respekt og forståelse. Ok, men det var i hvert fall det vi hadde for nå. Men hvis det er noe mer dere lurer på, så er det bare å stille spørsmål i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å svare til det så best som mulig. Takk for at du ville være med. Takk for deg i måte. Bare hyggelig. Ok, ha det. Ha det.